er Don Steve? Jeg vet ikke. Ja. Ja, hallo, velkommen til Minecraft, Vanilla Minecraft. Vi har begynt på grunn av at videoen ble litt rar. Den bugget seg og ødelagt opp. Så vi har startet litt, men... Det var bare en kjedelig del dere ikke får se. Ja, ikke at alt kommer til å være så morsomt. Jeg tviler veldig på at alt kommer til å være artig å se på, men ja. Vi kommer til å gjøre noe off-cam på her også. Sånn etter hvert. Ja, vi gjorde litt off-cam. Så han ikke blir for kjedelig. Og bare sånn at dette er bare sånn midlertidig hus. Nei. Det er ikke sikkert. Jeg og vil bo her, men han Alexander som ikke spiller her, vil ikke at vi skal bo her. Nei. Skal vi ordne... Men det bestemmer ikke han. Det bestemmer dere. Så klart gjør vi det. Oi, au. Det var litt pinlig. Hvorfor går det ikke? Det skulle så godt. Hva? Nei. Jeg skjønner at det ikke går, men sett ut her. Sånn. Sånn, ja. Det er bra. Det ser ut som et litt sånn gammeldags hus. Kan vi ha på litt musikk? Nei. Hvorfor ikke? Fordi at du er verdens styggeste fyr. Nei. Her har vi en hyggelig Andreas og en Hyggelig bromance. tvillingbror for å være... Hva skal vi gjøre? Jeg bare går rundt og ser meg. Andreas, du må ikke gjøre sånn. Nå stenger dere jo bare inne treet. Nei. Gjør noe nå. Ja. Vi må... Hvordan blir dette? Dere skal sånn. Ja. Ja. Fiks det. Men der er vi nødt til å ha det sånn. Ja, dette tror jeg blir ekstremt kjedelig video. Kommer det an på om dere liker å se hus? Se hvordan man bygger hus? Dette er ikke en like å bygge... Jeg tror de fleste vet hvordan man bygger hus. Ja, men dette var et fint hus. Og unnskyld hvis det er litt dårlig kvalitet. Nei, ja. Det er Alexander sin feil. Ja, Det er ikke min feil. så da han er... Kan vi få musikk? What the... Beklager det der, det er Kan vi bare ikke bli ordentlig før vi begynner filmen? en liten indie som ikke gidder å sette PC-en på ladning. Så Dere så jo hvem sin datamaskin det var, så. ja, han Alexander. Altså han stygger av oss. Men til å bare... Ja. Ja, det var kjempemorsomt. Folk på å flire meg. Ja. Friday with oss. Oi. Friday with us together. Oh nei. Si at... Nei. Ja, det må vi opp og fikse etterpå.
Ja, Du går opp og fikser det. ja, hvis du kan lage meg en spade. Jeg gjør det så sakte, så... Jeg går opp og setter ut kobbel, så må du plassere sånn der ut oppå, sånn at vi ikke får det stygt. Du trenger bare... Ja. Don't care. Er det ørken her? Eller er det bare... Oi, sånn. Det er i hvert fall hav her. Jeg tror dere bor på øy. Ja. Det er veldig svære. Det var veldig fint her da. Ja, men vi må flytte. Men du kom hit. Jeg fant sugarcane. Her kan dere Ja, ha, ta det med. her kan dere ha terrasse. Her ute kan vi ha terrassen, ja. Det var lurt. Får dere litt utsikt ut av det. Endelig begynte jeg å tenke litt. Wow. Ja. Si fra hvis dette er veldig kjedelig, så gjør vi mer off-cam. Ja, jeg tror vi skal gjøre det på grunn av at dette tror jeg ikke blir morsomt å se på. Ikke jeg heller. Ser det ut som det er middelalderske huset. Ja. Skal vi avslutte videoen her da? Med oss. Ja, vi skal gjøre mye off-cam, for å si det sånn. Til neste episode. Ja, Ha det. ha det.